Riktig god kveld foran Norges Nations League-møte med Slovenia på lørdag måtte både Erling Braut Haaland og landslagssjef Ståle Solbakken. Norges nye landslagssjef i håndball, Jonas Ville, har tatt ut sin første landslagstropp. Og så ble det dramatisk for storfavoritt Nederland under dagens lagmix i sykkel-VM i Fotballdommer ble utestemt. Nå blir det huskestue her hos oss, men du kan også følge sjakkdrama.